Det vi nå skal se historien om grunnleggeren Vebjørn Tandberg og hans visjonære industrieventyr. Det var begeistringen som fikk meg til å starte fabrikken i 1933. Hadde jeg ikke vært så overmåte begeistret for dette nye som gikk sin seiersgang over hele verden, radioapparatet, ville jeg aldri funnet på å starte Tandberg radiofabrikk. Jeg ville mer enn noe annet utvikle prinsippet ved denne oppfinnelsen. Jeg ville mer enn noe annet bringe radioen ut til alt folket. Jeg var begeistret, derfor lyktes jeg. It was fascinating. I know, and it might have ended right then at the start, just a passing glance, just a brief romance, and I might have gone on my way empty-hearted. It was fascination, I know, seeing you alone with the moonlight above. Then I touched your hand and next moment I kissed you. Fascination turned to Jeg var begeistret, derfor lyktes jeg. Radio. Båndopptagere. Transistorradio. TV-apparater. Og dette Tandbergs radiofabrikk. Det her selve eventyret har sin begynnelse. Jeg kan si han ble født omtrent samtidig med radiorøret, han. Radiorøret i 1903, og han i 1904. Det var et sosialt eksperiment i tillegg til en teknologisk suksesshistorie. Han ga jo hele fabrikken til de ansatte. Mennesker ble for han etter hvert en større interesse enn elektronikk. Hans idé om at bedriften nærmest skulle eie seg selv og av de ansatte, og at han liksom skulle ha en liten rolle, det var egentlig det som var begynnelsen til slutten på Tandberg radiofabrikk. På samme tid som Vebjørn Tandberg vil bringe radioen ut til alt folket, blir også norsk rikskringkasting sosialisert, og en sterk utbygging av kringkastingsnettet tiltar. Med høyttalere og radioer legger Tandberg grunnlaget for et norsk industrieventyr. Et eventyr med seire og slutt. Nei, der har vi jo ingeniøren. Hei på deg, Gossberg. Ja, fikk du knog i mitt forne hjemland? Langt ifra. Ingeniører overproduksjon på i alle land. 30-årene var jo ikke noe godt tidspunkt for noen å drive økonomisk virksomhet. Altså det var jo de harde 30-årene med ledighet og økonomiske problemer verden over. Enorm ledighet, men det var også tidspunktet for mulig start av enkelte produkter. Jeg må vel karakterisere meg selv som middels begavet, kanskje litt under middels begavet. Og folk tror at jeg så veldig flink i matematikk og den slags ting, men sant skal bekjennes at jeg har hatt svært dårlige karakterer både på gymnasiet og høyskolen i matematikk. Så det ikke det. Men naturen ordner det så viselig at mangler man noe, så kompenserer man det på en annen måte. Og jeg fant da ut at jeg måtte se til å forenkle alle problemene, slik at jeg kunne makte de. Det folk så var en litt sånn klossete
sosial person, som av og til kunne gjøre ting som var ikke helt i takt med det andre forventet. Han hadde god grunn for å si det han ofte sa, for eksempel at å ha et handicap, det er en god grunn for å gjøre det godt. Man er kanskje vanskelig for å forestille seg at radio kom jo som noe helt nytt. Det at man kunne lage seg sitt eget apparat hjemme i sitt egen leilighet, og så ha forbindelser med praktisk talt hele verden. Dette ble følt som et eventyr. Og det var faktisk det. I dag er det jo en selvfølge. Men så kom jo fabrikkene i gang, og så ble radiomottakere kjøpt, og de var slett ikke så helt billige. Vaktskift i Berlin. Har du fått et anfall? Nei. Jeg har fått London. Storartet. Har du kjøpt den? Hvor var det? Jeg traff Vebjørn Tandberg i min studietid på Norges Tekniske Høgskole. Han tok aldri del i selve studentersamfunnslivet. Men han gikk regelmessig på møtene om lørdagen og hadde sine meninger, men deltok aldri i debattene. Det som preget ham var meget enkle levevaner. Han drakk ikke alkohol, han røkte ikke tobakk. Han var en meget nøktern mann på alle måter. Han hadde helt utpreget den holdningen at man må unngå alle former for kunstig fornøyelse. Han bestemte seg tidlig for at han ville drive fabrikk. Han ville lage radio. Tandberg hadde en rik far, og faren nektet ham å hjelpe ham hvis han ikke reiste til Oslo. Og faren sa at der var det store markedet, og han måtte ikke begynne å selge opp i Trondheim. Så går vi over til fabrikasjonen av høyttaleren. En blanding av papirfiber og vann tappes gjennom en sil av samme form som høyttalermembranen. Det belegg av papirfiber som settes av på silen, tørkes i en sentrifuge. Den membranen som nå er formet, legges i en pregepresse hvor den får sin endelige form. Membranen behandles med forskjellige sorter lakk for at lyden skal kunne gjengis med den riktige klangfarve. Lakkens kvalitet og sammensetning spiller en stor rolle for et godt resultat, akkurat som ved bygging av fioliner. Jeg hadde en slags filosofi for det jeg skulle drive med resten av livet. Jeg ville så gjerne dele min enorme glede over radioen og høyttalerne med så mange medmennesker som mulig. Jeg var ikke et øyeblikk i tvil om at dette var produkter som hvert menneske ville få stor glede av. Han fant sin spesialitet, og fikk forsterkning og bekreftelse for at der var han inne på et spor som han egnet seg for. Som hadde med akustikk og høyttalerutvikling å gjøre. Som hans utrygghet på seg selv egentlig krevde bekreftelse på. Dette var bekreftelse. Så dermed så kom han inn på det faglige spor, og hvor han var tidlig ute, og visste at han var tidlig ute. Og det gjorde at han kunne for så vidt han hadde en faglig grunn for å kunne inspirere og begeistre. Dette var fremtidens fag. For å sikre at det som er skapt også skal fortsette på samme måte i fremtiden, overføres i 1939 eiendomsretten til fabrikken til Tandberg Radiofabrikksfond ved gavebrev fra Vebjørn Tandberg. Et fond som ifølge sine statutter er forpliktet til å satse hele sin fortjeneste på forskning og utvidelser. Han
ga avkall på å eie bedriften og overførte den til at det var de ansatte som sammen eide den. Og han mottok sin lønn fra denne fabrikken. Bedriften eier seg selv. Bedriften eier seg selv. Det verket som ble skapt, det var skapt på grunn av at han fikk med hele sin fargerike og intrikate komponerte personlighet, så fikk han anledning til å skape noe. Og da hadde han friheten. Og han fikk også folk med seg til å skape dette. Så det var ikke enmannsverk, men det var han som gjorde dette mulig. Og fikk knytte til seg de menneskene som var fremragende på de primære fagområdene, helt klart. I 1945 blir Tandberg Radiofabrikk gjort om til aksjeselskap. For å oppfylle lovens krav om at et aksjeselskap må ha minst 3 aksjonærer, beholder Tandberg selv en av de i alt 5000 aksjene, og lar en av sine medarbeidere få en annen. Resten av aksjene blir overdratt til Tandberg Radiofabrikks fond. Fondets eneste formål er å skape flere og flere arbeidsplasser, større og større produksjon, og dermed trygge fremtiden for de ansatte. Hovedtingen er at det finnes et tillitsforhold. At enhver ansatt får forståelsen av at ledelsen bryr seg om ham eller henne. Dermed identifiserer den ansatte seg med bedriften. Vedkommende blir en del av foretakene, og da ytes det maksimalt under alle forhold. Når det kom til stykket, så tror jeg han egentlig gjerne uttalt kunne fremstå som en liksom halvkommunist, sosialist, demokrat, men hvor han egentlig var det motsatte. Og det var kanskje derfor han klarte å bygge opp bedriften også, fordi at han var den som tok makten og utøvde den hele veien, men ga skinn av noe helt annet, som det ofte er. Og jo, jeg synes det var en fin arbeidsplass. Det synes jeg vet ikke hva som gjorde det. Hele klimaet der oppe var så fint. Hyggelige mennesker, og så har vi dus alle sammen, sjefer og alle, det var ikke noe forskjell på funksjonærer og arbeidere. Vi stemplet alle sammen når vi kom og når vi gikk. Vebjørn Tandberg som arbeidsgiver var nok oppfattet av en del som veldig autoritær, og var nok det for så vidt også, bortsett fra at han var flink til å lytte til medarbeidere. Men hadde den filosofien veldig klart at det var kun en som kunne styre bilen, mens passasjerene kunne få lov til å være med å bestemme veien. Et element av det at han da for så vidt var despotisk og bestemte i bedriften, men hvor alt skulle være bedriftens beste. Så må det også sies det at han da var en foregangsmann på en rekke områder innen altså det vi kaller sosialpolitikk, altså med arbeidstid og også faktisk antydning til sånn likestillingsproblematikk og hjelp til de som hadde barn. Altså han tenkte sosialt riktig og gjorde best mulig for de som jobbet der. Og det var selvfølgelig veldig bra, men altså han var litt på siden av virkelighetens verden hele tiden. Og det er ofte de som ligger litt i forkant. Det er ikke sikkert at det hadde blitt slik hvis det hadde vært fullt demokrati i bedriften. Det var ikke uten grunn, ikke sant, at bedriften ble vist frem til Khrusjtsjov, eller hvem det var, og som et tegn på denne sameksistensen mellom privat kapitalisme og sosialdemokrati. Vi hadde jo besøk av Mikko Jan her for noen år siden, og han spurte om foretakene var kapitalistiske eller kommunistiske, så sa jeg det var noe midt imellom. Mye av det Vebjørn Tandberg både gjorde og forholdt seg til, var jo knyttet til den kombinasjonen at det som var bra for Tandberg Radiofabrikk, det skulle være bra for de ansatte og omvendt. De ansatte gis bedre arbeids- og velferdsvilkår enn det som er vanlig blant norske arbeidere. Arbeidstidens lengde, ferietid, pensjonsvilkår og sykelønnsordninger ligger langt i forkant av det som er vanlig i industrien. I 1948, da de fleste norske arbeidere hadde 48-timersuke, ble det innført 39 timers arbeidsuke på Tandberg Radiofabrikk. De ansatte er med i bedriftsledelsen fra begynnelsen av. Tandberg er alltid på jakt etter nye veier, som kan forbedre arbeidssituasjonen for den enkelte. Han bygger opp bedriften som en familie, og tar også hånd om de ansatte som familiemedlemmer. Hensynet til mennesket i bedriften er overordnet det meste.
han sammenlignet jo gjerne noe han ikke hadde, nemlig kjernefamilien, med et godt arbeidsmiljø. Tandberg var jo en selvutslettende person, for han var jo bedriften og produkten og de ansatte det eneste som betød noe i livet. Han hadde ikke noen familie, og han hadde ikke noen luksusvaner, han hadde ikke noen biler av betydning, han hadde ikke noen boliger av betydning. Slik at han skapte en verden hvor liksom de produktene han trodde på og som verden hadde behov for, det var en kultur hvor alt dreide seg om bedriften, hvor han gikk hver dag rundt og klappet de ansatte på hodet. Det var litt annerledes enn mange andre bedrifter, hvor man hadde kapitaleiere eller kapitalister, og så hadde man liksom ledelse, og så de ansatte. Vebjørn Tandberg identifiserer seg så absolutt med fabrikken, produksjon og arbeiderne at han aldri bruker ordet jeg. Han foretrekker flertallsformen vi. Det er hele tiden bedriften som er det overordnede jeg. Vebjørn Tandberg er dirigenten som sørger for samspillet. I fokus skal bedriften stå. Jeg vil alltid være i skyggen for å kunne se solen. Hans jakt på nye løsninger, det gjorde at når medarbeidere visste han var åpen for det, så kom også de med gode ideer. Og sånn ble personalpolitikken skapt. Det viktigste er at man tror på noe. Sammenlignet med andre bedriftsledere, usannsynlig ubyråkratisk. Og den mest kanskje radikale av alle bedriftsledere jeg noensinne har møtt. Var villig til å tenke totalt nytt. Og det visste folk, og det visste han. Og det gjorde at eksperimentbedriften, det ble sånn et begrep. Hver enkelt skal kunne foreslå saker og ting innen en bedrift. Og hver enkelt skal kunne si ifra hvis han mener at en arbeidssituasjon eller en disposisjon er uheldig for bedriften som helhet betraktet. Dette er dynamisk demokrati. På slutten av 1940-tallet har de fleste norske hjem skaffet seg en tilfredsstillende radiomottager. Tandberg radiofabrikk må se seg om etter andre produkter for å sikre en fortsatt vekst. Og Tandberg har vært forutseende. Allerede i 1948 var utviklingen av båndopptageren startet. Et dristig valg, for på det tidspunkt var båndopptager langt fra et produkt som det alminnelige publikum var opptatt av. Båndopptageren blir det produktet som i første omgang internasjonaliserer Tandberg radiofabrikk. En dynamisk bedrift må bestandig ligge et hestehode foran utviklingen for øvrig. Skal vi fortsatt inneha en lederposisjon, må vi til enhver tid være i stand til å utvikle og konstruere produkter som kundene ennå ikke vet at de har bruk for. Og så var det jo enkelte episoder der, som alle andre steder, at kanskje noen tok med seg litt, og det tok Tandberg fatt i, men på en veldig real måte. Jeg husker veldig godt det var en som hadde lagd seg sin egen båndopptager, og det ble ikke sett nådig på det, vet du. Så han tok båndopptageren og hev den i gulvet, og ba vedkommende å sette den opp på nytt. Lave den på nytt. Det var straffa. Der hvor de strengeste krav stilles til presisjon og kvalitet, der er Tandberg alltid med i bildet. Tandberg båndopptagere anvendes ved en rekke nøkkelpunkter der bare det beste er godt nok. Kort sagt, overalt har alle som har prøvet Tandberg funnet at Tandberg er på topp i internasjonal konkurranse. Og så kom da spørsmålet opp om TV, og da jeg syntes det dro ut litt, så gikk jeg til Tandberg og sa at nå ville jeg begynne å lage svart-hvitt-TV. Og så, ja, sett i gang, sa han.
Alle hadde følelsen av å være med på noe betydelig, noe epokegjørende. Eventyret skulle bli til virkelighet. Utallige var de mange store og små ubegripeligheter som skulle samstemmes for at vi alminnelige dødelige der ute på gaten kanskje skulle få et glimt av den nye virkeligheten på skjermen der inne i vinduet. Det er naturlig at en radioprodusent starter produksjon av fjernsyn. Den tekniske overgangen er liten, markedet er også stort sett det samme. Fjernsynet blir et viktig produkt, og er en kraftig bedriftens vekst i første halvdel av 1960-årene. Men så tidlig som i 1965 synker verdien av fjernsynsproduksjonen betraktelig. Markedet mettes, produksjonen avtar, og importen blir mer merkbar. Men en ting har vi måttet unnvære. Fargene. Farger får vi ikke på skjermen. I nær fremtid vil vi også i Norge kunne få farvesendinger. Og i likhet med de fleste andre europeiske land, få fullt utbytte av programmene. Bare farger kan yte maten full rettferdighet, og gi oss inspirasjon til å forsøke selv. Og tenk på barneprogrammene. Tenk på alt barna går glipp av. Ja, for fargene er halve moroa. For fjernsynet kommer en ny vekstbølge med innføringen av fargefjernsyn fra ca. 1970. Tandberg har problemer med å dekke etterspørselen. Det var viktig for Tandberg-miljøet å se utover radiomottakere og TV-mottakere. Dette var et område hvor man teknologisk ikke kunne stå stille. Da ble man kjørt ned bakfra. Og Tandberg og hans bedrift innser at de har både kompetanse og teknologi til å starte på andre produkter, og at forbrukerelektronikken vil bli sterkere konkurranseutsatt. Vebjørn Tandberg styrer sitt foretak ved å delta. Han spaserer rundt, følger med, spør og gir sin oppfatning og sine ordre. Tandberg ønsker å bevare denne paternalistiske ledelsen også når bedriften vokser seg større. Derfor bygger Tandberg med årene flere mindre fabrikkenheter i stedet for å bygge på, og utvide sin første fabrikk på Kjelsås i Oslo. Tandberg mener en enkelt arbeider vil drukne i massen og miste sin identitet i en kjempefabrikk med tusener av mennesker. Familiefølelsen vil forsvinne. Idealfabrikken, det er den vi ser frem til, og som vi arbeider mot. Men som vi sikkert aldri kommer frem til. Tandberg bygger ikke bare fabrikker. Han vil også at bedriften skal ha sin egen representasjonsbolig. Her skal prominente gjester og grupper av ansatte tas imot. Her skal Vebjørn Tandberg ha sitt private laboratorium, og her skal han bo. Et gedigent hus med svømmebasseng og stjernebilder og måne i taket. Ideen til dette huset fikk jeg da jeg flyktet til Amerika på min 50-årsdag og kom med fly over Los Angeles og så en masse grønne flekker som senere viser seg å være svømmebassenger. Så kom jeg hjem og sa til vår arkitekt at nå har jeg ideen til hvor vår administrasjonsbolig skal se ut. Vi skal ha kalifornisk klima og svømmebasseng i stuen. Tandberg var jo også litt gal, det tror jeg man kunne si, og det bygget som vi er i nå, det sier jo mye om det, for det at en mann som altså da kanskje bare har en dress og et par sko og et par sokker og et slips, og som er selvutslettende, og som bygger da et bygg med et vanvittig svømmebasseng, og har dette som representasjonsbolig, hvor altså da utlendinger kommer og bor, og hvor de altså skal danse jenka rundt på sengkanten, og de bare får bananer å spise. Og hvor han får ideen. Vi har vært på besøk i staten og sittet i et fly og sett alle disse privatboligene som har basseng utenfor. Da skal du være litt gal, for det er klart, det kostet masse penger, og bruken var sikkert veldig liten i forhold til bedriftens størrelse. Så det er egentlig det schizofrene i at en enkel person kan gå bananas på noe sånt som dette her. Det tror jeg preger bedriftsledere og gründere av typen Vebjørn Tandberg. Som mangeårig tillitsmann i Tandberg radiofabrikk,
så var jeg på flere besøk i det som ble kalt privatboligen, eller administrasjonsboligen i konsernet. Serveringa, det var jo da smørbrød og te, og teen ble ikke skiftet ut med kaffe når kakene kom, og en av hans vanlige, tradisjonelle oppførsler var jo at kaka var rund, og det var 360 grader, og tok du 360 grader og delte på antall gjester, så var kaka fordelt. Så enkelt var det. Så var det da jenka på bassengkanten, og så var det bassengbading, og så var det da musikkopplevelse. Da måtte alle sitte rolig, enkelt og greit. Da styrte Tandberg det tekniske anlegget sitt. Tandberg gikk der i kortærma utenpå skjorten. Og så til at vi hadde det bra alle sammen. Og han kjente oss, han var veldig flink til å kjenne oss. Enda vi var så mange. Livet er herlig hos familien Tandberg ved inngangen til 1970-årene. En vakker verden, en idyll der solen alltid skinner. Dette er bedriften som aldri har hatt en streik, som aldri har behøvd å permittere en eneste ansatt. Tandberg radiofabrikk er en attraktiv arbeidsplass. Det er mange flere som søker seg hit enn som kan få jobb her. Bedriften har vokst seg stor og moderne, og har lykkes uvanlig bra i konkurranse med de multinasjonale kjempebedriftene i elektronikkbransjen. Bedriften er på vei til å bli en av Norges største eksportindustrier. Men midt i denne vekst og idyll aner man også begynnende problemer for Tandberg radiofabrikk. Samtidig er dette en isolert verden. De Tandberg-ansatte blir av mange sett på som en litt sær familie, uten noe som helst ekstern organisasjonstilknytning. Bedriften er hverken tilknyttet LO eller NHO. I stedet ivaretas de faglige spørsmålene av en personalforening som betraktes som en del av selve bedriften. Den livskraften han viste i sitt trygge miljø, det som mange sa var hans familie, altså bedriften, og den kontrasten til hans engstelse for hva som skulle skje med han hvis han skulle bevege seg i et ytre rom, i det han kalte statlig forhold. Dette dreier seg om hans svakhet, der hvor han ikke følte seg i stand til å konkurrere med noen. Altså å konkurrere med dyktige statsmennesker. Der følte han seg som å komme i løvens hule. Og det var jo akkurat det som skjedde. Det er jo anakronismen i hele utviklingen. Høyt i luften over drømmen går en strøm på alle språk. Glir musikk i bølgestrømmen, et usynlig himmeltåk. Fange toner ifra sfæren, rent og klart er ganske lett. Når den radio de har er en ekte radionett. Radionett, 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 radionett. På godt eller ondt
mest av det første, så anså jo Vebjørn sin bedrift som en lykkelig familie. Og så ville da skjebnen det at en fattig fetter i form av Radionett skulle være med på lasset. Og det skulle vel ikke så forferdelig megen kløkt og innsikt til for å se at denne fetteren kunne ikke bringe noe godt med seg til den familien som Vebjørn hadde bygget opp. Det var faser i denne tannbedriftens historie som var vanskelige. Det var faser hvor vanskelighetene var så store at det krevde maksimal manøvreringsdyktighet. Men vi kom gjennom dem. Og det var igjen sett med Vebjørn Tandbergs øyne takket være vår selvstendighet. Og igjen denne frykten for at vi skulle bli uselvstendige. Så kommer han en dag, vi hadde et forum som administrasjonsrådet. Dette var ledergruppen. Han setter seg ned og sier at jeg har fått en forespørsel, en telefon fra industriministeren som spør om vi kan overta Radionett, som er i vanskeligheter. Og noen av oss spurte prompte, hva sa du da? Og da sa han, jeg sa, nei, vi har problemer nok. Setningen der husker jeg som det var i går. Etter påtrykk fra enkelte i sitt eget administrasjonsråd og nye forhandlinger med Industridepartementet og Radionettledelsen, endrer Tandberg sin holdning. I 1972 overtar Tandberg Radionett, en bedrift som har hatt voldsomme underskudd i flere år. Den mistro Tandberg har hatt til staten, statsmakten og mennesker som styrer den, synes å være borte. Myndighetene på det tidspunktet så med velvilje på en slik fusjon for å løse problemene i Sandvika. Og Tandberg var i og for seg så realistisk at han forstod at han var i høyeste grad avhengig av myndighetenes goodwill. Hør den enkle lille tonen i den tredje dimensjonen. Hvis de lytter kan de lett Se oss i en radionett, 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 radionett. Det var to kulturer som møtte hverandre der, og som ikke var enkle. Det var den Tandberg-kulturen, som var familiekulturen, og mens i Sandvika var det LO-kulturen. Begge fine kulturer, men ikke like lett å forene. Vi som da til dels var med på dette, vi så jo også fordelene ved å samarbeide de to norske fabrikkene, som var det eneste som var igjen, fordi alternativet kunne jo ha vært at en utenlandsk fabrikk kjøpte opp Radionett og vanskeliggjorde konkurranseforholdene her i landet. Allerede før fusjonen med Radionett hadde Tandberg radiofabrikk kommet i den situasjonen at bedriften ikke maktet å finansiere sine nyinvesteringer med egne midler. Tandberg løser sitt finansieringsbehov ved å invitere publikum til å tegne aksjer i selskapet. På den måten skal det skaffes til veie ny kapital og dessuten sikre en stor skare med trofaste kunder. Både fusjonen med Radionett og aksjeemisjonen er et drastisk brudd med ideen om den selveide bedrift som Vebjørn Tandberg har stått for. I 70-årene så trengte bedriften penger. Alt ble vanskeligere, og han skulle ha penger til å utvikle nye produkter og omløpskapital, og da måtte han henvende seg til omverdenen for å få penger, og da stemte ikke den modellen som han ville ha lenger. Da måtte han inn i den kapitalistiske, onde verden, eller den fæle jungel, og der passet han ikke. Henvendelsen til Tandberg om en overtagelse av Radionett kom fra daværende industriminister Finn Lied. Men selve initiativet til sammenslåingen ble tatt av Jens Christian Hauge, som var styreformann i Radionett. Hauge fortsetter som styremedlem også etter fusjonen.
Jens Christian Hauge, som var Arbeiderpartimannen som opp fra krigens aske liksom representerte Arbeiderpartiet i alle viktige industrisammenhenger. Da han via, eller etter fusjonen med Radionett, kom inn i Tandberg, så fikk man en helt umulig konstellasjon etter min oppfatning. Man fikk Tandberg som puslet og syslet med sitt i denne bedriften, som var hans liv og som var hans verk. Og så fikk man en stenhård jurist og representant for Arbeiderpartiets næringsstrukturideologi, som var altså hjørnestensbedrifter og slå sammen og gjøre det effektivt og så videre. Og det skulle liksom være en ny industriverden hvor staten skulle styre hva som var riktig. Det var kollisjonskurs fra første dag med Vebjørn Tandberg, og førte også til hans og bedriftens undergang. Han sluttet å være kreativ, han ble defensiv, og mistet troen på seg selv. Og det tror jeg var noe av det verste han kunne tenke seg, nest etter frykten for staten. Det er jo enkeltpersoners kraft og samarbeidsevner som skaper ting. Og da må man jo ha grunnlag for den skaperkraften. Og det var falt bort med den overtagelsen av Radionett. Man må til enhver tid sørge for å være i samme størrelsesorden som de selskaper man skal konkurrere med, for å kunne bevare sin konkurransekraft. Ved at man vokser, blir man også en mer betydningsfull brikke i samfunnet. En brikke som de offentlige myndigheter er nødt til å ta hensyn til, fordi man representerer store realverdier og mange arbeidsplasser. Tandberg var beruset av tanken om å løse problemene ved å ekspandere. Og det ville vært både mulig og greit hvis markedet hadde tillatt det. Ekspansiv er også den norske økonomiske politikken, som medfører økt lønns-, pris- og rentenivå. Dette skaper problemer for Tandberg. Tandberg var et marked hvor hele verden konkurrerte mot det. Altså Østen presset på, Japan kom med alle sine produkter, Tyskland hadde en enorm radio- og fjernsynsindustri. Utover i 70-åra, når man på en måte kunne ane, i hvert fall kunne forutse, at det kom en del konkurranse fra lavkostland som Japan, som på den tiden var det, så tviholdt fortsatt Tandberg Radiofabrikk på at produktene det skulle være kvalitet, gjennomført kvalitet, det skulle ikke være plast i kassen, det skulle være gedigen, skikkelig treverk i omramningene både på radio og TV-produktene. Og en annen spesiell ting var jo at Tandbergs Radiofabrikk de tok jo aldri ut patenter på sine tekniske løsninger. Ut ifra den filosofien som Vebjørn Tandberg veldig mange ganger fremsa, som at det å ta ut patenter det var bortkastet penger og bortkastet tid. Selvfølgelig ut ifra filosofien at vi hele tiden var verdens beste, hvilket vi på veldig mange produktområder var i veldig mange år. Den kresne velger Tandberg, og de som lever langt av lei vet å verdsette driftssikkerheten. Og mange er de som har erfart at Tandberg yter mest for pengene. Ja, i sin tid så hadde vi jo her i landet, det var vel på 30-tallet, slagord om at kjøp norsk når norsk er best. Dessverre så fikk ikke det gamle slagordet tilstrekkelig gjennomslagskraft på den tiden hvor Vebjørn Tandberg og hans produkter egentlig trengte det mest. I 1974 trer den nå 70 år gamle Vebjørn Tandberg inn i pensjonistenes rekker. Noen pensjonist i vanlig forstand blir han likevel ikke. Han fortsetter som før, går hjemmefra 7:15 til fabrikken på Kjelsås. Folk flest trekker seg jo tilbake til sin familie. Jeg har ingen, så jeg har trukket meg tilbake til min eneste virkelig store interesse gjennom alle år. Til fabrikken. Han var jo med i styret helt til det aller siste.
Og han hadde nettopp forferdelig vanskelig for å ikke ville bestemme allting selv. Jeg kan ikke si at ordet pensjonist på noen punkt dekker hans virksomhet. Man kan nesten si hans tragedie var jo nettopp at han ikke ble pensjonist, men ikke ville slippe tak i bedriften. Tandberg ville jo ikke sitte i styret da jeg overtok, men jeg ba ham om det, fordi jeg syntes at det var en styrke å ha ham der, og jeg hadde jo ikke noe styreerfaring egentlig fra før. Og samtidig så aksepterte jeg jo at han måtte jo få lov å fortsette som før med å gå rundt og prate. Andreas Skogvold overtar Vebjørn Tandbergs tredelte rolle, som administrerende direktør, leder av Tandberg Radiofabrikks fond og styreformann. I styret sitter også Jens Christian Hauge. Han den største privataksjonærens representant, og dessuten bedriftens betalte advokat i finansspørsmål. Og når Tandberg Radiofabrikk søker om et investeringslån på 30 millioner kroner for årene 1976 og 1977, stiller Industrifondet krav om styrerepresentasjon dersom lånet skal kunne innvilges. Jens Christian Hauge velges til statens representant. Mot denne overmakt har Tandberg lite å stille opp med. Vebjørn Tandberg var på mange måter en drømmer. Jens Christian Hauge drømmer ikke. Han har planer og ønsker. For en dag det over. For bedriften går det raskere og raskere nedover. Årene 1976 og 1977 preges av betydelige underskudd. Styret synes Andreas Skogvolds dobbeltrolle blir for sterk, og ønsker seg derfor en annen styreformann. Han erstattes av tidligere industriminister Finn Lied, og Hauge og Lied samspilte. De hører begge til Arbeiderpartiets indre krets av rådgivere i industrispørsmål. Samarbeidet med Jens Christian Hauge og meg gikk jo aldeles ypperlig. Vi delte oppgavene. Han gjorde det han var god til, og jeg forsøkte å gjøre det jeg kunne. Når vi var såpass effektive som vi var, så var det jo fordi at vi ikke hadde noen samkjøringsproblemer i det hele tatt. Vi kjente hverandre fra før. Vi hadde samarbeidet i mange sammenhenger tidligere. Vebjørn Tandberg har ikke lenger noen avgjørende innflytelse på de beslutninger som blir tatt i styret, men fremlegger uten stopp sine meninger. Hans mange innspill og forslag blir knapt hørt, og han gir etter hvert helt opp å uttale seg. Han var en uvanlig styremedlem som tok mye tid i styrearbeidet, fordi at han hadde på mange områder filosofiske betraktninger, hvor vi var i grunnen opptatt av å fatte beslutninger. Ta lærdom av de erfaringer som mennesker har samlet gjennom alle år. Bygg videre på de gode sider ved menneskene, og tro ikke at lykken blir vunnet en gang for alle. Lykken som såmannens sæd. Den må såes like ofte som den høstes. Det går forferdelig galt for Tandberg Radiofabrikk i 1977. Omsetningen synker katastrofalt uten at det blir tilstrekkelig kompensert for det med reduserte kostnader. Bedriften må igjen vende seg til det offentlige. Med statlig hjelp skal man forsøke å unngå konkurs, men en konkurs snublende nær. I mars 1978 overtar staten styringen. Tandberg, Hauge og Lied forsvinner ut av styret. Men før det gamle styret sier takk for seg, blir det bestemt at den private aksjekapitalen skal skrives ned til 0. Tandberg sterkt imot dette. Han mener at bedriften fremdeles har store verdier. Det som helt klart at Tandberg Radiofabrikk i historisk sammenheng i Norge var en stor industribedrift. Altså fra en ytterst beskjeden start, omtrent fra ikke nå, til en bedrift med flere tusen ansatte. Men det betyr ikke at ikke denne store bedriften kunne gå over ende. Jeg tror at det som førte til undergangen var at Tandberg ikke hadde nødvendige finansielle ressurser. Styret hadde et ansvar, staten blandet seg inn,
Og summen av alt det, og at man da blir møtt av et marked som var stenhardt med nye produkter og nye konkurrenter på hvert hjørne. Det var summen av alt dette som ville ført sannsynligvis enhver radiofabrikk eller fjernsynsfabrikk i Norge over ende i løpet av 70-årene eller 80-årene. Sov banken? Hvorfor slo ikke banken alarm tidligere? Det var Kreditkassen på det tidspunkt. Hvorfor gjorde ikke styret mer enn de gjorde? Der satt det dyktige mennesker som Trond Wahl, som Jens Christian Hauge. Hvorfor hadde de ikke sett signalene tidligere? Hvis det gjelder å fordele skyld, så tror jeg nok at den sitter mange steder, men jeg tror at vi kanskje på Tandberg var slik at vi tok litt for lettvint på økonomien. Den andre og viktigere siden, det var nok av den politiske hva skal jeg si, hengemyra som vi kom opp i. Vi vil ikke dermed skylde på at det var LO eller Arbeiderpartiet alene, men vi kom inn i en situasjon hvor liksom vi ble behandlet som en varm potet, altså fra mange hold. Men det er prisen du ofte betaler ved å ha en dynamisk person, dominerende i miljøet, som folk har tillit til. Det er ofte det som er tilfellet når bedrifter går over ende. At det er for lite motforestillinger mot en sterk leders dominans. Og han hadde gjort et storverk. Det var ikke så lett for liksom hverken de innenfra eller de utenfra å tenke seg at man ikke var på rett kurs lenger. Det hadde jo vært så vellykket. Har man ingen å dele gleden med, får man heller ingen glede selv. Dette har vært drivkraften i alt jeg har foretatt meg. Jeg har så inderlig gjerne villet skape noe som har kunnet glede medmennesker. Sølvsuper. Og nå i ny, elegant utførelse med båndopptager. Huldra, eksklusiv og elegant. Tandberg er kjent for sin uovertrufne lydkvalitet, og har ry for suveren billedkvalitet. Tandberg har også etablert en lederstilling innen formgivningen. Elegante og vakre modeller. Fra det rimelige til det mest eksklusive apparat. De blir tilfreds når de kjøper Tandberg. Egentlig så ble Vebjørn et offer for at vi på den tiden ikke hadde en tilstrekkelig gjennomdrøftet, enn si gjennomprøvet statlig industripolitikk. Denne ukritiske optimisme som gründer må være beskjedet av, den må ikke bli dominerende i bedriftskulturen for lenge. Det må komme inn mennesker med realisme som kan støtte opp og tilføre miljøet den nødvendige nøkternhet som er en forutsetning for varig liv. Jeg tror at det vi trodde i 50-60-årene om at vi bygde bedrifter, hjørnestensbedrifter, andre bedrifter, og så kunne vi leve på det resten av livet, det er helt feil. Produktene endrer seg raskere, det kommer helt nye ting. Helt nye typer produsenter kommer inn, slik at jeg tror at vi kommer til å slite ut mennesker og bedrifter på en helt annen måte, og vi må risikere i fremtiden en enda større og tøffere kapitalistisk virkelighet enn den Tandberg møtte. Jeg tror det er riktig å si da at vi på grunn av en rekke smertelige erfaringer da, hadde fått begrenset tro på statens direkte intervensjon i industripolitikken. Selv om Vebjørn Tandberg nå er umyndiggjort i sin egen bedrift,
fortsetter han med å oppsøke familien sin. Den 30. august 1978 mottar Tandberg et brev fra fabrikkledelsen der han blir bedt om å slutte med sine bedriftsbesøk. 3 uker tidligere har han fått beskjed om at de ønsker å selge representasjonsboligen hvor han har bodd de siste 16 årene. Altså det han hadde bygget opp, det skulle han ikke se, og man skulle selge også da hans bolig. Og det er klart at det er tungt å bære når du ikke har et annet liv. Jeg har ofte sammenlignet det med oss andre som er blitt eller blir pensjonister, at for Tandberg måtte det være å oppleve å ikke få adgang til bedriften, det samme som å miste adgangen til å besøke barn og barnebarn. Det var jo en morgen da som vi var på jobb, og vi følte liksom at det var noe i lufta, og legen fløy der, og vaktmesteren fløy der, og borte ble de og kom igjen, og så rare ut. Og da fikk vi jo vite det at det brevet som Tandberg hadde mottatt, det var såpass graverende for Tandberg at han valgte å ta sitt eget liv. Og når vi fikk vite det, så var det jo ingen jobbing den dagen. De satt her og der og gråt, alle mann. Det var helt forferdelig. Helt forferdelig. Vi trodde nesten ikke at det var sant. Samme dag som Vebjørn Tandberg mottar brevet fra fabrikkledelsen, setter han seg i bilen i garasjen og starter motoren. Han ble funnet død neste morgen. Mitt syn på alderdom og død har jeg gitt i min bok. Jeg gir mitt legeme til Universitetets medisinske institutt for etterfølgende destruksjon. Jeg har intet imot at mitt navn føres opp på gravstenen til min mor og far i Bodø, men uten seremoniell. Det jeg etterlater meg for øvrig, gir jeg til Tandbergs radiofabrikks fond. Den posisjonen han hadde, den innflytelse han hadde i bedriften, den ble etter hvert for sterk. Jeg tviler ikke på at det var nødvendig at styret Anda ba ham om å la dem arbeide i fred, for å si det slik. Hvis man tar fra en mann alt han har, nemlig hans arbeid og hans livsverk, og hans representasjonsbolig, så har han ikke så mye igjen. Og han valgte da på en måte å resignere overfor nye tid, altså nye eiere og staten, og ga helt opp og tok sitt liv av den grunn. Staten skyter inn 240 millioner kroner etter at de overtar. Men ingenting hjelper. I desember 1978 går Tandberg radiofabrikk konkurs etter 45 års drift. Jeg vil gjerne ha lagt inn noen ord om denne konkursen i grunnen var nødvendig. Det er ikke opplagt, i og med at det viste seg jo da, ikke sant, at det var etter at man har solgt en stor del av bedriften som skrap, så var det allikevel fysiske verdier så store at alle fikk sitt, og inkludert pensjonistene. It was fascination, I know, and it might have ended right then at the start. Just a passing glance, just a brief romance, and I might have gone on my way empty-hearted. It was fascination, I know, seeing you alone with the moonlight above. Then I touched your hand, and next moment I kissed you. Fascination turned